God dag, god dag, og velkommen til en ny episode av Kanskje jeg gjennomfører. Men i dag så det ikke bare meg. I dag har jeg med meg to gjester. Han ene heter Roffa, og han høres sånn her ut, tror jeg. Morn, morn, morn. Nei, så det var en fin stemme. Og den andre, han heter Thomas, tror jeg. Han høres sånn her ut. God kveld, god kveld. Ah, jeg liker veldig godt at du lener deg ekstra mye inn til mikrofonen når du skal høres fancy ut, Thomas. Ja, det er bra, det var det måste man nästan. Man ja, jag tycker om att vara nära mycket som har låter sensuell. Ja, det är väldigt väldigt sensuellt. Idag ska vi spela ett spel föreslått av godaste Mr. Thomas. Det heter Ultimate Chick Norris och det hoppas jag ska bli väldigt väldigt morro. Är det play online vi ska trycka på? Ja, hej hej, morgon morgon. Morgon i stugu för att sitta en klok man. Wow. Jeg så faktisk ikke at du gjorde det før du spillet, rett etter du hadde gjort det. Veldig. Nå er det good to go, gutta. Jeg stemmer på The Farm. Hei, jeg vil hit, jeg. Nei, bare tydelig. Nei, jeg tydelig, jeg skal hit. Kan en vekk forklare hva vi skal gjøre her nå? Man skal starte med å velge en av dem her. Och sen så bygger man liksom banan som man ska spela. Och så gäller det att komma först till mål. Så det var för enkelt rätt slett, så ingen tas fakt någon som helst ting. Nu ser nu väljer man nya grejer som man ska sätta ut. Och så gäller det då att göra det vanskligt men inte för vanskligt. Too easy igen, alltså spar mig. Åh, nå, Mattis, prøver du å utfordre deg selv og alle andre? Jeg tror nesten at Mattis, han er litt sadistisk av seg. Sånn, der vet du, der har vi den. Ser du? Nei! Åh, Mattis, du døde! Mattis dør! Men jeg så jo ikke Pigtron! First, like always, Tommy sent crap. Ja da! Yes! Amen! Yes, Roffa i sist. Vilket jävla spel! Vi må gjøre det vanskelig da. Ja, vi må gjøre det litt vanskeligere for hverandre her. Åh, nu! Såg du meg, jeg satt min! Åh, nei! Seriøst, så skal man komme forbi den der da. Ja, man kan hoppe opp på den der, ja. Nei! Du dog! Nei, jeg dog! Og så er det kanskje gjennomfører som gjennomfører og får 10.000 millioner poeng. Som trap, gjennomfører. Solo! Se der, trap og greier. Nei, herregud, det her var jo alt for dårlig, måste jeg si. Nei, nu. Åh, dynamit! Er det pengene du gjør for noe? What? Oh, hvem i helvete var det som plasserte den der Pigtron? Altså, I'm no clutch. He ain't got no fourth quarter. Altså, hvor lenge skal vi holde på? Åh! Såg du vad jag fick för nå? Åh, fy fan. En jävla nuke-grej. Ja, men det är dåligt gjort, Thomas. Ja, men nuke är att du spränger elementet tydligvis då. What? Det är sånt det. Ah. Oj! Nej! Den första som får en dynamit spränger den alltså. Den jävla Pigtron, den där spränger du. Han har inte stått direkt vatten där då. Nej! Åh, nej! Ja da! Fy faen, og så fikk en coin nå, vet du. Fikk en penger igjen. Men det er griske faen. Nei, din jævel, faen altså. Han vinner jo det her. Ja, har man kjørt til... Åh, dæven! Coin! Åh, nei. Åh, den jævelen. Du skal ikke bruke blommer. Åh, fy faen altså. Nå er det hat. Nå er det rent hat. Dette er dritartig. Gratulerer, kanskje gjennomfører. Ja da! You are the ultimate sheep. Mr. Gayballs. Gaylordfucker. Åh, jeg kom tvåa. Comeback fikk jeg. Drit i å kalle meg det! Nei, det er ikke et skjellsord. Overhovedet ikke. Det er et slags kompliment. Skal vi spille Rooftops? Åh, jeg er så stille du, Gintox. Så begynner det her om 3 sekunder. Eller assfucker. Stå rolig. Åh, herregud. Var det aldri mer morsomt enn å lage sjø, Roffa? Gintox, jeg får alltid lyst... Vet du hva jeg får lyst på når jeg hører Gintox? Du kan sikkert ette det. Gin tonic.
Nei, men du blokkerer jo masse. Nei, så okay, får jeg tredjeplass med deg. Alright, det var det vi hadde tid til av Ultimate Chicken Hearse. Tusen takk til Mr. Roffa. Så var det veldig fint å ha med, veldig fint å ha med Mr. Thomas. Tusen takk for at dere så på denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Og så ses vi i neste episode. Ha det bra!